Her på Øyafestivalen i Oslo står et av de viktigste slagene i den norske klimakampen. Miljøfestivalen vil i år bidra til å kutte enda mer CO2 for nasjonen Norge. Festivalen sparer strøm ved å stenge minibanken store deler av dagen. Det gjelder også pantebodene. På denne lille gjenvinningsstasjonen leverer publikum avfall som resirkuleres til nyttige festivalgjenstander. Et yoghurtbeger kan for eksempel bli en rockering. Alt gjøres på 100% fornybar vindkraft. Det oppfordres videre til bruk av nye hvite tøysko for best mulig refleksjon av sollyset. Men det viktigste bidraget gis her. Festivalen kjøper inn kun ett parti mat og drikke til hver deltaker, som gjenvinnes flere ganger daglig i festivalens løp. Men det er et sårbart økosystem. Når det er lite mat igjen i salgsbodene, må alle trå til. Jeg er ikke så veldig interessert i musikk, men jeg ønsker å gjøre noe for miljøet, så derfor er jeg her.